Hei, jeg heter Knut Marius, og jeg gikk på Rytmisk i Kristiansand mellom 2007 og 2012. Tiden med Kristiansand var helt fantastisk. Veldig mange medstudenter som ville utnytte disse årene her til det maksimale. Hadde møtt opp på skolen, hadde kule timer, laget band, øvde. Jeg hadde rett og slett et kult miljø på skolen, og jeg utenfor. Det var fantastisk bra lærere, det faste som et bunnsolid fundament, og utrolig mye kule og bra innleide krefter som kom og spedde på og var rett og slett det lille ekstra som gjorde at det ble så variert og bra som mulig. Så tusen takk, Kristiansand. Håper så mange som mulig prøver å gå den veien, for det ville virkelig anbefale det.